arbeid enn å lage det her i tabeller. Forsøke denne her. Jeg legger inn en sånn db-tab. Men jeg mente det var mulig å så... Nei, det er ikke mulig å oppgi tab-lengden her, men det var det... Har jeg vært borte før. Men som sagt, ikke gjør det på denne måten her. Ta heller og... legg dataene i en tabell, og så bruk en rapport. Du gjør det skikkelig. Du ender opp mye mer arbeid med denne kjappe løsningen. Søk denne. Her får vi heller legge inn flere sånne tabber hvis ikke det er fint. For det rykker vel frem et antall tegn. Men det er litt rart hvis jeg sier print 5 blanke. Hvorfor printer han ikke 5 blanke? Hvorfor i all verden skal han finne på å fjerne de blanke? Han er det som han gjorde her da. Et blankt tegn er jo et tegn, det er også... Det samme når jeg i Excel skriver 0 foran et tall, så fjerner Excel den 0. Men hvorfor tror Excel at jeg skriver 0 der? Jeg må jo ha en hensikt med å skrive 0 foran et tall. Så. Og av og til... Det er 1. Og det er 11. Men hvis det her var tall, så er det greit. Men hvis det var ordrenummer, så ville du kanskje skrive... Så vil du at alle skal være 4 siffer. Så i Excel er det forferdelig vanskelig, for han fjerner de nullene her. Men brukeren legger de inn. Hvorfor tror man at brukeren legger de inn? Fordi at han er dum, fordi han vil ikke ha de der. Så jeg mener at som utgangspunkt, du kan jo sikkert formatere det på den måten der da. Jeg kan gjøre det her i Visual Basic. Men det er veldig rart når jeg ber om å skrive blanke, at jeg ikke vil skrive blanke. Skal vi forsøke en gang til nå da, og se om det blir få en finere utskrift. Hjelper ikke så mye. Hva skjer det nå? DB-tabet virker ikke. Hva? Ja, altså, vi fikk ingen avstand mellom disse her. Ja, det er det vel. Denne formateringen, som sagt. Det skulle virke sånn det. Ok, skal jeg se hva som skjedde. Vi fikk den der, og så var det frekvens 2. Mellomrom mellom de her da, men vi får bare ett mellomrom. Så det ser jo rett ut da. Ok, hva betyr det her da? Markens grøde fikk vi et gjennomsnitt ordlengde på 3. Altså jeg gidder ikke formatere det her, for som sagt, jeg vil aldri gjort på denne måten her. Du legger det ut i en tabell, og så formaterer du her en gang. Mye finere. Men det er mulig å flytte bort det bare når du printer, men nei, ikke helt hvorfor. Og når jeg legger inn mange blanke, så får jeg likevel bare én blanke. Ok,
Nakkens grøde har et gjennomsnittlig ordlengde på 3,7 tegn per ord. Det var jo ganske lite da. Skal vi analysere det som ofte kan være lurt da? Ja, det er korte ord, sant? Og over ett og. Så en ordlengde på 3,7 kan jo kanskje stemme. Det er mulig, de bør jo selvfølgelig sjekke hva vi ikke teller opp blanke eller sånne ting, men det tror jeg skulle gå bra. Så vi har altså en ordlengde på 3,7, en setningslengde på 55 tegn. Sult er 3,8. 51,4, så vi ser at disse her er ganske like. Gabor har samme ordlengden, men større setningslengd. Så hvis vi skal finne ut, hvis vi kjente forfatteren på disse tre bøkene, så har vi en signifikant forskjell fra de to til dem. Når det gjelder tegn A, så er 9% i Markens grøde, 5% i Sult, og 11% i bondestudenter. Men vi ser at det blir ganske likt nedover her. Det er ingen liten signifikant forskjell. Sånn, det, altså, vi vil gjerne at den bondestudenter skulle skille seg ut, men det er ingen, vi følger vanlig tegnsetning i norsk. Ja, hvor ble det ærne og Åne i bondestudenter? Han skriver ikke æ. Han bruker ø. To a på å. Og hva gjør han på æ? E. Det er fin æ her. Jo. Men han har dårlig prosent på disse æene sine. Så her er det en signifikant forskjell. Hamsun, 0 på Borgarvold. Ø, alle bruker ø, og, ja, der, men der er det 0 på både Hamsun og Garbol. Punktum, samme utropstegn, samme, kunne kanskje skrive ut disse her prosentene med, det kan jeg fikse. Vi kan skrive ut prosentene med decimal, for det jeg får vel litt å si. Og frekvens var definert som en lång, det var det som er feil. Da får vi det som maltegn, og så kan vi skrive det ut her nede. Med kanskje 2 decimaler. Til. Ja, vi kunne selvfølgelig nulle ut og komme med et timeglasstegn, kanskje, at fortelle at noe skjer. Da fikk vi litt andre prosenter her. Men som sagt, vi ønsker forskjell mellom disse to og denne. Og visst nok er det noen marginale forskjeller her, men det er jo ganske stor forskjell mellom Markens grøde og Sult, selv om bondestudenter
statistikkprogram på det. Her på I er det en signifikant forskjell. Og på æ, som vi så på I sted, Hansen bruker mye mer æ enn Garborg, han liker ikke æ. Ø, Hansen bruker mer. Og, da er det den som skiller seg ut, men det er sannsynligvis for han brukte AA I den boken, han brukte Å I den boken her. Punktum. Liten forskjell. Utropstegn. Liten forskjell. Komma. Liten forskjell. Her er stor avvik der, da han brukte mer komma I den boken enn den første. Kolon. Liker åpenbart Garborg bedre enn Hamsun. Det en signifikant forskjell. Men så vi på, men det likevel små marginer, det jo I decimaler prosent. Og minustegn, det bruker Hamsun mye I den boken, men ikke I den boken, og Garborg bruker lite. Så, ja. Vi kan ta her oppe. Her får vi tak I et tegn. Det. Det den lange, lange skriver Myrne. Det et veldig kjent sitat fra Marken Skøde. Ok, vi har fått den første bokstaven, det en D. Så spør vi, finnes D-en I O-deler? Og svaret nei, altså resonerer innstreg 0. Finnes tegn D I setningsdeler? Nei. Innstreg resonerer 0. Ok, han finnes ikke de, og da teller vi opp ordlengden med 1, setningslengden med 1. Så vil vi telle opp tegnet på bok 1, tegnet D. Det, bok 1. Nå spør vi, finnes dette tegnet D I tegnlisten? Og det bør finnes som 1, 2, 3, 4 som tegn 4. Og I lik 4. Da fant vi. Ja, det veldig lett. Altså, D finnes I tegnlisten her. Og han gir blaffen mellom store og små. Men det vi kan gjøre nå, vi kan lage vår egen. Det ikke noe magisk her, sånn at denne en meget snill, denne her. Vi må ha en din IS integral. H, I, L, I, 1, 2, lengd, S, if, mid, Da jeg lagt på egen. Den her kommer til å virke. Vi kan se om den. Nei. Den tok ikke den. Jeg tror vi må...
du jo tatt den. Ja, men jeg mener at det var sånn at dette her er en funksjon i Visual Basic, og når vi definerer våre egne, så tar de over, men sannsynligvis er det definert på en annen måte. Ja, men det var en detalj. Altså, vanligvis så får du lov å definere dine egne navn som overtar for de andre navnene. Og ja, jeg må selvfølgelig få opp noen andre de her også. Da går jeg inn hit. Nå går jeg gjennom inntil han finner en D. Nå har vi kommet til I lik 4. Da finner han det. Da skal det stå min innstilling. Ja, sånn fungerer det. Så innstilling er ikke noe mystisk. Det jeg mener smart med den løsningen her da, det var det vi gjorde her. Slipper vi å lage tegnene, vi holder alle tegn der. Hvis brukeren ønsker et nytt tegn, så dytter vi det inn der. Vi kan til og med at han får lov å få det tegnet I en tabell, så han kan redigere det selv, den listen. Kanskje det andre på både orddeler og setningsdeler. Så det her en veldig enkel løsning. Vi bruker samme prinsipp på setning, på ord og på tegn. Og vi slipper det med uppercase, lowercase-problemer, I og med at den innstillingen vår, den mid, altså den likhetsfunksjonen, den uavhengig, ikke case-sensitive. Men han finner at en liten D og en stor D helt. Ja, en spørsmål. Det jo skikkelig program det her da. Det pøser gjennom ganske store datamengder. Kanskje burde vi sette på et overglass her. Men jeg husker ikke hvordan det I Access. Da må vi gå og sjekke hva var det. Det en måte vi ser basic og du ser om det hoverglass. Da får vi den. Jeg brukte litt vi ser basic og da det litt annerledes. Ja. Det som skjer når vi kjører at vi får sånn timeglass eller sånn, som her en hjul som går rundt. Okay. Trykker du her, så får du at dette en timeglass. Som ikke timeglass der. Men du kan velge symboler. Så det betyr I hvert fall at noe skjer. Og så bør vi gjøre en liten vri til.
være blankstilt når vi starter. Som vi kverner mens han kjører gjennom. Forsøk med den. Tekst er lik blank du er vei. Du er venstre, utfører handlingen med en gang. Eller så kan han vente med å utføre den handlingen til senere. Så nå slipper vi å se på den gamle resultatet når vi holder på å lage et nytt, og så blir det veldig klart at nå er vi ferdig. Spørsmål til det her. Vi har jo hatt to øvinger med tekst nå da. Både 8 og 9. Men grunnen til at vi jobber litt med tekst er at altså, vi har jobbet litt med tall før, så vi har på en måte dekt det. Og det er veldig mye tekst, det er liksom noe man må kunne beherske og bruke tekst. Og vi får jo en del sånn struktur i forbindelse med det her, hvordan vi skal organisere. Jeg skal legge ut linker til de her, både fra i går og i dag. Gjør jeg nå. Har dere noe ønsker på morgendagen? Ja. Se, hvor var det vi gjorde den? Ja, der var den. Den kan vi ta i morgen. Kan du legge inn hele skiten? Men det kan vi ta i morgen, det her da. Hadde vi fotball i et åpnet? Og så hadde jeg vel et program. Så det her kan vi dytte inn. Her tok ikke vi ikke mer enn til 31. august. Så det her skal jeg fikse, jeg. Så kan vi gå inn på VG. Ja. Jeg tror de har tatt det vekk. Jeg tror det var den her jeg tok.
hadde en av disse oppgavene her, så leser jeg den tiden. Fotpapir, ja. Yes. Molde Odd 2-0. Da kan vi se det på den i morgen da. Da har vi det grunnlagsdata. Men der ser du, sånn, hvis du tar det rett inn i Notepad, så fikk jeg ikke med linjeskrift. Men så kunne jeg ta det i Excel og så inn i Notepad. Så gjør sånne vrier av og til, altså. Ofte er det omvendt at det blir rot når du putter det rett i Excel, så putter det i Notepad først. Av og til må du putte det først i Word, sant? Hvis du har et bilde, og så må du ta det derfra. Det er av og til litt sånn kompatibilitetsproblem, men du fikser det med trikser rundt omkring. Men til eksamen, så får dere helt sikkert en sånn tekst.